Jeg vil starte med å takke pårørendegruppen som i realiteten har æren for at dette forslaget er til behandling i Stortinget i dag. Det er vel nesten et år siden første gang jeg og representanten Laila Dåvøy hadde et møte med familien Lie, der de da lanserte ideen om en havarikommisjon for helsevesenet. Og jeg vil være ærlig på å si at min første reaksjon da var på mange måter det som er regjeringspartiene sitt ståsted i dag, nemlig at jeg tenkte at vil det være nødvendig med nok et nivå som skal undersøke hva som har skjedd i helsetjenesten, holder det ikke med Helsetilsynet. Men møtet pirret min nysgjerrighet og oppdaget veldig fort når jeg gikk inn i den debatten eller diskusjonen og undersøkte, at ikke minst det var veldig mange i helsevesenet selv som hadde jobbet med denne ideen over mange år uten å få gjennomslag. Men først når pårørendegruppen startet sitt arbeid, fikk oppmerksomhet om dette, så klarte en å bevege det politiske miljøet, og i hvert fall førte det til at vi satte oss ned og jobbet med dette forslaget. Situasjonen i dag er jo at det er for mange som dør og blir skadet i helsevesenet. Situasjonen er også at pårørende opplever å ikke bli hørt, og mange er nødt til å leve med uvissheten om hva som har skjedd. Og det er helt riktig når representanten Hagebakken sier at det er viktig å lære av feil, men det er et stadie før det. Det første stadiet er å innrømme at det har gått galt, men neste stadie er faktisk å finne ut hva som har gått galt. Og før en har innrømt at noe har gått galt og funnet ut hva som har gått galt, så går det ikke an å lære av de feilene som er gjort før. Helsetilsynet påpeker jo også, og helsedirektøren påpeker jo at det er en form for ukultur, som han kaller det for i helsevesenet, at en ikke lærer av egne feil. Men det er også i dagens system, og det synes det systemet som regjeringspartiene i dag går inn for å videreføre og ikke supplere, et system som i alt for stor grad privatiserer ansvaret for sikkerhet i helsevesenet til den enkelte helsemedarbeider, og ikke i tilstrekkelig grad ser at mennesker som jobber i helsevesenet er ikke overmennesker. De er mennesker som oss alle andre, og mennesker gjør feil. Derfor er det helt avgjørende å ha en fokus på hva er det i systemet som ikke hindrer at menneskelige feil får så store, alvorlige konsekvenser. Og det er dette som er den metodisk andre tilnærmingen til sikkerhetsarbeid, som ikke er et alternativ til Statens helsetilsyn, men et nødvendig supplement til Statens helsetilsyn, som er hele kjernen i dette forslaget, nemlig å etablere et redskap for såkalt rotårsaksanalyse som en havarikommisjon vil være. Og jeg kan med min beste vilje ikke forstå hvorfor det er så forferdelig vanskelig for helseministeren å akseptere at det er en god idé å prøve ut denne metoden parallelt med metoden om et raskere Statens helsetilsyn, som i realiteten utrykningsgrupper representerer. Sånn at når en om 2 år skal evaluere den ordningen, faktisk kunne ha evaluert en annen ordning samtidig, og Stortinget dermed hadde hatt et betydelig bedre beslutningsgrunnlag for å vurdere hva som skulle være den helhetlige løsningen. Jeg er veldig redd for at hvis ikke vi klarer å bevege det politiske flertallet før om 2 år, så vil resultatet være at en om 2 år ikke står noe særlig lenger enn der en er i dag, og så skal en på ny prøve ut en ordning med havarikommisjon før en trekker en konklusjon. Dermed så vil veldig mange mennesker dø og bli skadd i helsevesenet unødvendig fordi det politiske systemet ikke arbeider raskt nok. Dette er en modell som er vel kjent fra samferdselssektoren, der en har et luftfartstilsyn, der en har et biltilsyn, der en har politi til stede, men samtidig har en havarikommisjon. Og det er betydelig flere mennesker som dør og blir skadd i helsevesenet vårt, enn det er mennesker som dør og blir skadd i trafikken vår. Det samme gjelder politiets kompetanse. Hvorfor
har vi bygd opp kompetanse på økonomikriminalitet, på miljøkriminalitet i politiet, men ikke villig til å bygge opp kompetanse i forhold til samarbeidet med helsevesenet.